Hei og velkommen til en ny video her på kanalen. Og dette er altså min review på Pokémon Let's Go Pikachu og Eevee. Pokémon Let's Go er en Pokémon Yellow remake med litt Pokémon Go. Når du starter spillet får du et hyggelig møte med Professor Oak som ønsker deg velkommen til Pokémon-verdenen. Du får også en liten reference til det første Pokémon, hvor du kan gi navn på rivalen din. I mitt tilfelle ble han hetende Ravi. Du starter som vanlig i ditt eget hjem, og det er på tide å starte ditt eventyr som Pokémon-trener. Men først må du besøke Professor Oak og få din første Pokémon. Dersom du har spilt Pokémon Go, er det noe du vil kjenne til. I stedet for at du battler en wild Pokémon, må du tilte Joy-Con for å catche forskjellige typer Pokémon. Selvfølgelig kan du fortsatt battle mot gymledere og Pokémon-trenere du møter i eventyret ditt. Og når du vinner for eksempel mot en trener, får du cash og Pokéballs. Du vil legge merke til at Pokémon du prøver å fange kan av og til dykke unna, noe som kan gi deg en litt challenge når du prøver å catche dem. Og du får XP for hver Pokémon du klarer å fange, som blir delt på hele teamet, og akkurat som i Pokémon Go kan du bruke for eksempel Raspberries for å gjøre det lettere å fange Pokémon. Og sende Pokémon til Professor Oak i bytte mot Candy som du kan gi til dine Pokémon. Det er noen få ganger hvor du må battle en Pokémon før du kan catche den, men skal ikke si noe mye mer enn det. Pikachu eller Eevee kan også lære hemmelige teknikker som kan brukes på ulike steder, for eksempel kutte ned et tre som står i veien. Pikachu eller Eevee kan også finne ting for deg å plukke opp på veien, men det virker som det er før Pikachu eller Eevee kan sitte på skulderen din, / hodet ditt. Pikachu er på skulderen, Eevee er på hodet. Men alle Pokémon som også kan følge, kan også gjøre dette. Du kan også leke med Eevee eller i mitt tilfelle Pikachu, som er en egen option. Det hender også at de kan gi deg gaver, og du kan også kle din Eevee eller Pikachu i forskjellige klær og forandre hårstilen deres. Du vil også møte på et kjent fjes i løpet av eventyret ditt. Skal ikke røpe hvem for dere som ikke vil bli spoilet, men det er kult at karakteren er her. Du er heller ikke nødvendigvis ferdig etter å ha kommet til rulleteksten. Det vil være mer å finne på. Hva vil jeg ikke si? Derfor lar jeg det være en overraskelse til deg. Wild Pokémon Battles hadde vært fint om du kunne battle Wild Pokémon før du catcher dem. Ja, det er noen tilfeller hvor det er sånn, men hadde det vært bedre om det var sånn med alle Pokémon. Pluss at det til tider kan fortsatt være veldig vanskelig å catche en Pokémon selv om du har battlet den først. Dette gjør det kun Pokémon du må battle før du kan catche dem. Hadde vært fint om man ikke måtte være i handheld mode for å bytte hårsveisen på Pikachu eller Eevee. Jeg er ikke så veldig glad i Pokémon Go-delen av spillet. Den er ok, men kunne vært bedre. Litt på grunn av det at jeg ble så fort lei Pokémon Go, sikkert på grunn av området jeg bor i. Men du kan connecte Let's Go til Go og overføre Pokémon. Du kan også bruke en egen Pokéball Plus-kontroll som du må kjøpe. Like at du kan se Pokémon rundt deg hvor enn du går, noe jeg håper de tar med seg inn i Gen 8. Musikken kan være både catchy og beroligende, men det er noe musikken jeg ikke er så veldig stor fan av, men hvis du ser bort ifra den / dem, så liker jeg musikken. Så alt i alt vil jeg gi dette spillet en score av 7 av 10, så håper jeg dere likte denne reviewen. Hvis dere vil se mer, gjerne abonner til kanalen, du kan også dele videoen for å hjelpe kanalen til å vokse, og trykk gjerne like. Nevner ikke så ofte, men jeg har også en Discord-server som du kan joine, hvor du kan prate for eksempel Pokémon eller andre ting. Det er en link i beskrivelsen som du kan bruke. Så det var min review på Pokémon Let's Go. Så håper dere likte denne videoen, og så ses vi i neste video. Takk for at dere så på, folkens, og ha det bra. Pika-pika!